Jeg bruker en sko på å gå dit. Ta meg en pilspiss, sånn. Min tur ferdig. Ja, min tur igjen. Da tar jeg en bil. Kjører bort dit. Betaler 1, 2 og 3 exploration tokens, sånn. Tar den. Få den tilbake igjen. Og så er det en sånn. Yes, da får jeg en fear, en sånn og sånn. Og så kommer det en sånn monster. Greit. Vi tar en sånn og en sånn. Der. Oi, en sånn. Jeg tar med dette også. Der. Der, en sånn. Min tur igjen. Ja, ok. Jeg hiver et kort. Ja, jeg hiver denne, og så bruker jeg en exploration token jeg fikk. Sånn med en pilspiss jeg nettopp brukte. Sånn. Og dreper den. Og den. Ferdig. Ja, ok. Du så, det er litt mer sånn bytte en ressurs mot en annen ressurs, samle på piler, samle på røde kristaller, samle på sånne her, samle på sånn, og så bytter de ut mot andre ting. Som en mynten her, for eksempel, eller ikonet av en båt. Så, temaet er absolutt til stede, men det er ingen form for innlevelse at oi, nå gikk jeg dit og bekjempet den skorpionen der, og tok et oppdragelsestur og sånn og sånn. Det kommer ikke fram i det hele tatt. Jeg har prøvd, og jeg glemmer det med en gang, fordi det handler om å se på ikoner og gjøre det beste ut av det. Men, er det så galt da? Hello! Lost Ruins of Arnak, det er et såkalt deckbuilding game. Det sier at du har din egen kortstokk, som er din personlige kortstokk. Du trekker selv fra den bunka her, ingen andre spiller gjør det, og du kan tilføye kort i den bunka og fjerne kort fra den bunka her. Etter hvert så vil du sirkulere gjennom kortet som er i bunka og møte kort om igjen. Så du kan fjerne dårlig kort, og få tak i bedre kort, og så videre og så videre. Så, du ser kortene her. Dette er det du begynner med. Oi, nå fikk jeg litt for mye sånn. Du har 6 kort du begynner med. Det er en sånn funding med penger og et ikon opp i hjørnet. Og enda en med bare et annet ikon. Så har du 2 fear, som alltid er like, en sko. Og så har du exploration kort, som er akkurat samme ikoner, men en annen type token som du får igjen etterpå. Disse stokkes helt i begynnelsen av spillet, og aldri mer igjen. Så legges de ned på brettet ditt. På starten av grunnen så trekker du 5, så nå lar jeg 1 ligge igjen, fordi det er 6 kort man begynner med. Og disse har jeg tilgjengelig å spille på min tur. På min tur så har jeg 1 handling å gjøre, og så er det neste spillers tur. Og så er det min tur igjen, 1 handling, og så videre, helt til alle sier pass. En handling, det er å bruke et ikon opp i hjørnet. Bruke teksten, hvis det er sånn som det er. Ikke sånn her, teksten i midten. Eller bruke kort man legger ned. Eller så har du også kort som sier lyn, og det koster ikke en action. Det gjør det i tillegg til din ene action du har den turen. Ved hjelp av det så skal du utforske kartet. Du skal forske på områder, og rett og slett samle poeng. Poeng får du ved hjelp av artefakter og gjenstander, og selvfølgelig utforske og bekjempe voktere som vokter den gamle ruinene her. Og det er tema i spillet. Men det er jo en dekkbilde, sa jeg. Men du stokker aldri bunka di. Hvordan funker det? Så ja, dette er min personlige trekkbunke. Etter at jeg spiller kort, så bare legger jeg det ned, sånn, foran meg. Og hvis jeg får tak i nye kort, så bare legger jeg de her også. Men, hvis jeg kjøper et kort, sånn gjenstand eller noe, så i stedet for å legge det ned her, så jeg kjøpte det her, for 2 penger, så legger jeg det underst i min trekkbunke, sånn. Så nye items jeg får, de legger underst her. Etter grunnen er ferdig, så tar jeg alle mine kort som ligger her, disse stokkere, og legger under de jeg allerede har. Så nå vet jeg på en måte hvilke kort som ligger på toppen her, og har en viss peiling på hva som kommer under her, men ikke helt. Jeg trekker 1, 2, 3, 4, 5. Så nå fikk jeg 2 av de jeg visste hva, pluss 3 av de jeg har en sjanse til å vite hva jeg får noe. Så nå ligger jo selvfølgelig flasker her som nummer 2. Og den sier da, exile this card to 333+. Så dette her betyr pluss trekke et kort. Så jeg kan fjerne kortet fra spill for å trekke 3 kort fra min personlige bunke. Og det ser du, det er min hele handling for den turen der. Og det er veldig viktig å time dette her riktig, for det er min ene handling. Det handler om å være først ute på å gjøre ting, for det er veldig mye som er plassbegrenset om å være først ute på plassen. Ellers er det opptatt når det endelig er din tur. Hva kan man gjøre på turen sin? Ja, heldigvis kommer en sånn plansje her som viser nøyaktig hva du kan gjøre. I tillegg så har du en liste over alle ikonene som du kommer til å møte i spillet. Og det er her på en måte du får denne
avkoblingen eller frakoblingen fra temaet til mekanikk, det at alt har et symbol. Og det veldig greit det når du ikke trenger å lese engelsk tekst for å spille spillet. Alt har symbolikk på hele brettet, unntatt de her kortene så, selvfølgelig. Men det er symbolet der også, så du kan på en måte dedusere det frem til hva de gjør, uten å være perfekt i engelsk. Men det har du liksom tema som er borte vekk igjen, for du skal bare bytte en... Her kan du få en pilspiss, som da er en ressurs, så kan du bruke den ressursen her for å komme opp dit med en annen ressurs, og så videre, så videre. Men tema funker også til å hjelpe deg å huske hva de forskjellige tingene gjør. For eksempel når du går ut hit, så må du utforske, og da betaler du utforskningspoeng, så får du den belønningen her, og den gir deg en sånn sak, en tablet. Hva er det på norsk? Si det. En steintavle. Der har du det, steintavle. Og så kommer det en sånn gjenstand der, som viser deg nøyaktig hva du får. Her får du et sånn fekort, som sånn at du får en utforskningsressurs, og en rød, hva heter de for noe? De heter, har rett foran meg her, en rød en. Det står ikke navnet på det. Jeg husker ikke hva det heter for noe, men du får en rød sak. Ok, da står det der, og så kommer et monster. Monsteret beseger du ved å betale to grønne og en blå. Og så fort mister du tema her. Oi, det var forresten et bilde av en slags kattedyr med fanghorn. Men du ser på ikonene, ferdig med det. Betal ressursen, så får du den, og den kan du få en ikon, og så videre. Så, det er ikke noe galt med det, men ikke forvente å få en Indiana Jones-følelse av å kjøpe spillet her. Men det du vil få, det er et veldig solid spill. Hver spiller har kun to arbeidere hver. De er veldig begrenset, to stykk per runde, og spillet varer i fem runder. Men på din tur så har du følgende handlinger. Du kan grave på en eksisterende plass, så jeg kan gå dit. Vi betaler et kort selvfølgelig, må ha en sko for å komme dit. Jeg går dit, og da får jeg to steintavler. Jeg kan også gå dit hvis det er ledig, men hvis det er færre spillere, så dekker det over et vilkårlig antall av disse. Så det var en hovedhandling. Når jeg har gjort den, så er turen min ferdig. Jeg kan utforske en ny plass, da betaler jeg tre sånne grønne. Jeg må også betale en båt, eller ja, avhengig av hva som ikke er, men en båt tilfelle her. Jeg får den, setter en arbeider, hvis jeg ikke har arbeider så går ikke det, sånn. Da utforsker jeg en ny, i tilfellet her, en ny ener, så er det en ener. Så kan jeg velge å få to grønne, eller få en gratis item ifra menyen der oppe. I tillegg så kommer et monster. Sånn, ferdig. Det var min andre action. En annen handling, det er å bekjempe den vokter som står der hvor du har en figur. Så nå kan jeg betale et fly, og en sånn pilspiss, og da bekjemper jeg den, og da får jeg en belønning oppe i hjørnet der, som jeg kan bruke når som helst på min tur. En annen handling, det er å handle fra menyen her oppe av gjenstander som jeg kan kjøpe. Prisen står nede i hjørnet der. Kjøper den, legger den inn i bunnen av min trekkbunke, og så fyller jeg på med å skyve den ned dit og legge på der. Det er også en handling. Så ser du en sånn stav her. På andre siden her så har du artefakter. Etter hver runde så vil på en måte det kortet her gå vekk, og så vil den skyves bort. Det går også vekk for så vidt. Og så kommer det nye artefakter. Så en annen handling, det er å kjøpe en av disse artefakterne som ligger på den siden der. Da betaler du ikke med gull, ser du, men med utforskningsikoner. Disse kortene her, de tar jeg rett og slett, og så får jeg effekten på med en gang. Og så vil den gå i bunka mi etterpå, når den er ferdig. Neste gang jeg får den på hånd, så må jeg betale en ressurs for å få samme effekten. Eller jeg kan bruke ikoner på hjørnet i stedet for. En annen handling, det er rett og slett å bare spille et kort for hånd. Jeg kan spille flasker her, da får jeg det som står der. Da tjener jeg kort for spill, får tre kort, og det var turen min. I tillegg så kan jeg alltid spille kort med lyn på, så da får jeg en sånn markør, en sånn markør, og en sånn markør. Denne her har ingen lyn, så den må kun brukes som en hovedhandling, eller hvis jeg kan hive den på en annen måte. Til slutt så har vi forskning. Her kan jeg ta en, du ser hvis det er en grønn da, så kan jeg betale en grønn og en pilspiss for å gå opp et tak der, eller jeg kan betale en rød for å gå opp et tak der. Det er forskjell på lupen og boka. Lupen må alltid komme først, og så kommer du skrivingen. Så du må først sjekke før du kan skrive noe. Det er greit nok. Hvis jeg kommer hit med lupen, så får jeg en penge, og du ser lupikonet der. Og hvis jeg går opp i boka, så får jeg tilgang til en av disse her nede, som er assistenter. Som du ser har et lyn, og jeg kan få en sånn markør eller andre ting gratis. Og så enkelt er altså Lost Ruins of Arnak. Ok, det er masse sånne små detaljer her der, det er det, men i prinsippet så er det disse handlingene du må forholde til, og de står veldig fint på det arket her, som du kikker på kanskje en gang, og så glemmer du det, for det,
Resten kan du. Det er bare å se på bildene og se på det kortene du har på hånd og prøve å gjøre det beste ut av det. Av og til så glemmer man hva man egentlig kan gjøre, fordi man sitter der med kort på hånd og vet ikke hva man kan gjøre, så kikker man her, og så nei, det var alt jeg kunne gjøre. Eller kanskje du plutselig kommer på en ting du har glemt. For eksempel den forskningssaken her borte. Men spillet spilles kjempefort. Du har én handling på turen din, i hovedsak. Men det er så utrolig vanskelig å bestemme det når du skal gjøre den riktige handlingen. For du kan alltid bestemme en av de her handlingene på din tur, så lenge du har kort og ressurser til det. Og du vil få nye ressurser med å gjøre den handlingen, og få andre ressurser på den måten. Men stort sett så krever tingene hverandres ressurser. Så det å begynne med spillet her første gang, da har du veldig liten forståelse av sammenhengen. Men så snart du har spilt en runde, så sitter det veldig godt. Så, da er jo anmeldelsen ferdig. Ja, ikke helt. På grunn av situasjonen vi er i nå, med lockdown og ikke få besøk, hvis du kan unngå det sånt nå, så har jeg vanskelig fått spilt det her nok ganger. Heldigvis så kommer det med disse brikkene her. Dette er da brikker for å spille alene. Så de har tenkt på det. Jeg vet ikke om det er på grunn av korona eller ikke, men jeg tipper det har kommet uavhengig, fordi disse brikkene her virker veldig godt gjennomførte, og jeg skal ta en kjapp gjennomgang av de. Men før vi gjør det, så skal jeg ta en konklusjon av brettspillet med flere spillere. Dette er et fantastisk spill i form av produksjon, og form av enkelhet å komme inn i, til tross for å være så kompleks med så mange ting å gjøre. Nesten alt disse her følger med i grunnspillet. Det eneste unntaket er disse plastikkboksene som jeg har ressursene i, som er såkalte geekboxes. Ellers så er alt du ser en del av spillet. Ikke noe oppgradering her, ikke noe deluxe-komponenter som du kjøper utenom. Nei, dette er rett og slett det du får i esker. Vanvittig bra produksjon, kjempetøffe illustrasjoner, gode komponenter og tydelige regler å forholde seg til. I tillegg så har du sånn ark her for å skrive ned poengene dine, tosidig hvis du vil det. Så det er enklere å notere og ha for ettertiden og sjekke hvem som gjorde hva og sånt. Så ja, jeg har veldig lite å påpeke på spillet her, annet enn at temaet forsvinner i form av symbolikken her. Så det er det kjipeste, at symbolene regjerer over et tema som jeg er veldig glad i egentlig. Utforskning og typisk Indiana Jones. Det har vært så morsomt hvis det bare hadde følt litt mer innlevelse, men en gang man begynner å spille det, så glemmer man illustrasjonene, man glemmer å se på forskjellige ting, fordi symboler, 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 optimalisere, optimalisere, optimalisere. Ikke at det er en dum ting, for det spillet funker utrolig godt. Og fem runder, fort ferdig, og vanskelig valg på dine ture også. Og det er hele tiden et førstemann til mølla, det er førstemann hit, førstemann til å utforske, førstemann til å være på den plassen der for å få den ressursen du trenger, førstemann til å forske på en ting, for da får du bonuser på veien, førstemann til å gå på toppen av forskningen, for da får du også en bonus i tillegg til å få mest poeng, og plutselig spiller ferdig. Jeg liker også den runde markøren her, den er sånn at du får færre gjenstander å kjøpe hver runde, fordi du er nærmere målet ditt. Så nå har du færre gjenstander å få tak i, men flere artefakter å finne. Det er en fin mekanikk det også, den fungerer veldig bra for å påpeke hvilken runde man er i, og alt er så oversiktlig i spillet her. Det er nesten creepy hvor god oversikt man har på alt i spillet. Så Lost Ruins of Arnak, et kjempebra spill. Men du har worker placement, du har deckbuilding, men samtidig så har du veldig lite av det, for du setter ut to arbeidere hver runde, og du stokker andre i bunker med kort, så du har veldig god kontroll på hva du legger inn i bunker og tar ut av bunker. Så Det er en egen klasse for seg selv. Så, soloreglene. Da har man disse her brikkene her. Du ser noen grønne oppe her, noen uten farge opp og nede, og noen med rød opp og nede. I begynnelsen så bruker du kun de grønne, og så bruker du de uten. De røde legger du vekk. De grønne er da enkelt, og de røde er vanskelige. Så, man tar alle disse her, stokker sammen. Så flipper man en annen spiller sin farge, eller brett, sånn. Og så legger man ned det her, med den mørke siden ned. Der kan det ha sin tur, det fungerer som vanlig ellers, så tar man sånn og snur den. Nå kjøper den gjenstand, den billigste, det betyr pil ned her. Hvis det er uavgjort på gjenstander som er tilgjengelig med billigst pris, så tar du den som er lengst til venstre. Pekker den veien. Neste gang går det sånn. Da bekjemper han et monster han står med. Hvis ikke han kan det, så forsker han. Og det gjelder ikke på runde 5. Og det er tiebreaker igjen, den veien.
Der, du tar, fjerner, du forsker først, og så fjerner du en av disse assistentene. Hvis det uavgjort, den til venstre. Og sånn fungerer det hele veien. Men hvis du har lyst til å gjøre det litt vanskeligere, så bytter du ut bare korresponderende brikke med en rød en, som er mye verre. For eksempel her, gjenstand billigste, gjenstand dyreste. Det dyreste er ofte mer seriespoeng i slutten av spillet, og det er ting du har lyst til å ha. Så kjempebra, kjempebra dette her, og det funker meget bra også. Du blir hele tiden kjempe mot plass, mot timing, og du vet ofte stort sett hva som er igjen i bunken her. Du skal gjennom alle kortene som ligger der hver eneste runde. Så det er mye, mye tanke bak de brikkene her, og du kan hele tiden bytte ut brikker for å endre på vanskelighetsgraden ut fra helt personlige ønsker. Så dersom du ikke ble solgt på den konklusjonen før jeg viste deg solospillingen, så håper jeg du er solgt nå. Jeg synes Lost Ruins of Arnak er et godt spill både for flere spillere og for én spiller, og jeg anbefaler meget sterkt. Jeg hadde håpet å få tak i Dune Imperium, eller det heter nå, før den anmeldelsen her, men det ble forsinket, og stadig forsinket, så jeg har ikke fått sjanse til å sammenligne det i det hele tatt, jeg har ikke fått det enda. Så, det blir for Lost Ruins of Arnak og Dune Imperium, som da eventuelt kommer senere, som har også worker placement med deckbuilding-mekanisme. Så, helt likt konsept som dette her, i ordene, men om det spilles likt i det hele tatt, aner jeg ikke. Men det var veldig gøy å prøve. Men uansett, hvis du er interessert i et solidt spill, som har veldig god grafikk, og veldig flotte komponenter, og et godt tema, som ikke kommer godt igjennom, men det hjelper deg på å huske reglene i hvert fall, det er det viktigste med temaene, så er Lost Ruins of Arnak en sterk anbefaling. Hvis du vil ha en eventyropplevelse, hvor du kan på en måte fortelle en historie etterpå du har spilt spillet, så må du nok finne noe annet, tenker jeg. Kanskje Descent, eller Runebound, hvis det finnes i salgen, eller et eller annet annet som kan fortelle historier etterpå du har spilt det. Men uansett, så synes jeg spillet er godt. Selv om jeg foretrekker historien, så synes jeg det spillet her spilles veldig bra, og jeg liker det veldig godt. Så jeg kommer ikke på noe bedre anbefaling av det. Men tusen takk for at du så på denne episoden her av Brettspill med Takras. Jeg håper jeg ser deg igjen. Og husk å trykke på like og kommentere. Har du prøvd Dune Imperium, så gjerne skriv om det under her, hva du synes om det. Har du prøvd begge to, så er det kjempefint hvis du har en følelse av hva du liker best. Så, uansett, snakkes. Ha det fint. Og jeg håper snart vi kan prøve å treffes igjen til å spille sammen. Det har vært utrolig gøy. Håper det.